nå. Dette blir bare egen blokk nå. Det får være greit. Da går vi i gang med låta. Da gjør vi det på den måten at jeg synger verset, og så synger jeg refrenget en gang med at «Je er på blogg». Da holder dere kjeft. Og så svarer dere «Vi er på blogg» med altså refrenget en gang til. Og så er det et nytt vers. Samme rutinen en gang til. Vers, jeg synger et refreng, og så synger dere et refreng. Men så går vi umiddelbart videre på flere refreng, så det blir tre refreng til sammen til slutt. Er det oppfattet? Ja! Er det noen spørsmål? Nei! Da runder vi i gang. Han bare egentlig blitt så fast i å plukke. Nå plukken fra morra til kveld. Han plukker tre og med når han er på sæna. Og han plukker når han er litt for seg selv. Ja, jeg er på plukk, jeg er på plukk nå. Jeg er på hoppet, det er bare egentlig plukket opp nå. Vi får ikke oppdatert før i morgen. Han bare eget blogger mye fint og fjonde. Det er gode tekster og videoer og litt av hvert. Og nå blir det snart en ny bare eget blogg i sangkonkurranse, hvor man kan vinne sin egen bare bandkonsert. For jeg er på blogg, jeg er på blogg nå. Jeg er på hoppet, det er bare eget blogg nå. Tusen, tusen takk. En av de tingene dere lærer om på Bare Egen Blogg er selvfølgelig mitt pågående prosjekt med å skrive en ny låt til hver konsert. En låt med et tema plukket ut av min egenutviklede setlistegenerator, som da har en lang liste med potensielle temaer og plukker ut et tema til hver konsert. Forrige gang, eller jeg spilte på John Dee, avdelingen her nede i fjor, eller om det var i forfjor. Da fikk jeg i oppgave å skrive en sang om selve stedet. Jeg tenkte vi skulle ta den sangen, for det er jo mange som lurer på hvorfor heter det egentlig John Dee, tenker folk. Hvem var denne John Dee? Og det er så typisk at vi har glemt de store historiske personlighetene som har formet vårt land. De har plutselig gått i bakleksa, og da er det viktig med litt av låt som forteller litt og forteller dette til nye generasjoner. Han red inn i Oslo by i 1810. John Dee, John Dee. Napoleonskrigenes tid var nesten forbi, sa John Dee, John Dee. Det er på tide at det norske folk blir fri fra det danske tyranni. Det smalte fra John Dee, og han fiksa det. John Dee, John Dee, John Dee, du satte oss fri. John Dee, John Dee, det du er din melodi. John Dee, hvem gikk alene over Grønlandsisen på ski. John Dee, John Dee, hvem stiftet det norske arbeiderparti? John Dee, John Dee. Hvem tok det store oppgjøret med Håkon Dee? John Dee, John Dee. Hvem sørget for at kommunisten allikevel fikk svi? John Dee, John Dee, John Dee, John Dee. Du satte oss fri. John Dee, John Dee, det er din melodi. John Dee, hvem var den personlige karate-treneren til Bruce Lee? John Dee, John Dee,
Hvem en importør av den franske osten Brie? John D. John D. Hvem den eneste som kan slå Magnus Carlsen i et sjakkparti? John D. John D. Hvem lærte mora di å være så flink til å ri? John D. John D. John D. John D. Du satte oss fri. John D. John D. Dette en melodi. John D.